Så du kan kanskje sitte og tenke, bør jeg eller vi gå for en private cloud løsning? Eller ikke? Det er spesielt to ting som er viktig å tenke på da. Først, aller først, kommer deg ut av serverrommet ditt og prøver å forstå organisasjonen du jobber i, eventuelt kunderne dine. To, du må forstå cloud computing generelt, og hvis du bruker teknologi fra Microsoft, så må du forstå hvordan de produktene er med på å danne den basisen for cloud. Der jeg jobber i Unimicro, der har vi en private cloud løsning. Virtuelle maskiner hos oss, det er forbruksvare. Unimicro er et programvarehus her i Norge, og det betyr at vi har en del utviklere som jobber hos oss. De har behov for å utvikle nye ting, teste og prøve seg fram på eventuelt alt de ønsker. Samtidig så har vi et kundesenter som skal betjene kundene våre. De må også kunne teste. Før så ville en kanskje sagt ja, vi skal ha et nytt prosjekt, vi må ha en ny server. Server måtte bestilles inn, fysisk naturligvis. En par vekers leveringstid på den. Og den måtte installeres, settes opp, konfigureres. Og til sjuende og sist så viste det seg at kanskje serveren allerede var for kraftig eller for lite kraftig. Så i Unimicro-sammenheng så er det mange utviklere på jobb på dagtid. Kun jeg som jobber på nattestid, så jeg har ikke behov for alle de fysiske serverene. De blir da slått av automatisk og startet opp igjen dagen etterpå når folk kommer på jobb igjen, når det er behov for mer ressurser. Og i tillegg så er det kommet noe som heter Power Optimization, som kun benytter de fysiske serverene som er nødvendige for å kunne håndtere den virtuelle lasten som blir kjørende. Dette gir utslag på strømrekningen i løpet av et år. Det er ikke meningen at en cloud skal kreve at du skal gå inn og feilsøke på hver ting som skjer. For eksempel hvis det er en webservice ikke starter av en eller annen grunn, så skal det være rutiner og prosesser som blir kjørt automatisk for å gjøre diverse sjekker. Kjører den ikke, forsøk å starte den på den og den måten. Og hvis det ikke går, så blir det eventuelt logget en sak som helpdesk får vite om. Og da har en samtidig også fått et glimrende utgangspunkt for videre feilsøking. Men private cloud er først og fremst ditt eget datasenter, så du administrerer 100% bak din egen brandmur. Så du har langt bedre kontroll og muligheter for tilpassinger som du selv ønsker, da, som gir en langt større fleksibilitet. Jeg har en blogg som heter Virtualization and Some Coffee. Der vil du finne relevant informasjon relatert til det som jeg har snakket om her i dag. Og hvis du har spørsmål, trenger hjelp til ting, eller rett og slett bare er litt ensom, så kan du ta kontakt med meg der.